evalueringen av de nye moderne stridsvognene, og det veldig viktig. For oss I forsvarsmateriell at de to leverandørene klare til å stille opp på så kort varsel til en leveranse her. Og disse vinterprøvene som nå starter på mandagen, da får de objektive kriterier som vi evaluerer begge kandidatene utifra. Og det blir et element I dette før vi da får resten av evalueringen frem mot sommeren og kontraktsignering mot slutten av året. Det virker som det to leverandører som tar det her alvorlig. I høyeste grad jeg veldig glad. For at de stiller opp så profesjonelt og med så gode systemer, og jeg trygg på at vi kommer til å anskaffe et godt system for Norge som møter de kravene som vi har. We are very grateful that we can have a chance to prove the K2 performance. You know, the winter in Korea is also very cold, especially in the northern area. But in southern area, we have snow, sometimes a lot, but not that often. So this is really good chance to test the performance on snow and also on ice. This is great chance. And we actually expected much more snow than this, so we hope that we'll have more in February. It seems like this competition, from the outside at least, it looks like a fair competition. Sure. Is that your belief? We are sure that all the system in Norway very reasonable, very fair, and very advanced. We are impressed. The one thing very precious to this pocket is that it is in anskaffelsen. Den mye bedre ildkraft og beskyttelse.